dere kommet til China Doll. Det her en sinnssykt bra uteplass I Beijing. En av de bedre, faktisk ranket til en av verdens beste utesteder. Her står vi da I gangen. Du ser med en gang at det her stil. Vi har pratet tidligere I dag med manager på stedet. Vi må da en tolk for å oversette hva vi ville, men nå har vi altså fått komme hit. Vi får filme hele kveld, vi får stå bak barn hvis vi vil. Vi får drikke, vi får gratis drikke. Dette blir en jævlig bra kveld. Så bare bli med inn I klubben. Kom igjen. Klubb. Nå har vi sett at de har flere av noe jævlig. Det helt sinnssykt. De har et talent. At vi alle som bleikene her. Men nå skal vi ta en runde rundt I klubben, så bli med. Make